God morgen og velkommen til Opplysningskontoret for frukt og grønts årlige presentasjon av resultatene fra Five a Day Europe-undersøkelsen, som viser hvor langt vi har kommet på veien mot å nå kostholdsrådet fem om dagen. Både her i Norge og i andre europeiske land som vi liker å sammenligne oss med. Det er fjerde året på rad vi gjennomfører undersøkelsen, og vi ser noen tydelige utviklingstrekk, både når vi ser på de siste fire årene, og ikke minst i forhold til denne spesielle covid-situasjonen og 2020. Programmet er som følger. Først skal vi gå igjennom de harde faktaene i Five a Day Europe 2020. Deretter skal vi se på noen konkrete utviklingstrekk i Finland og UK, som kan vise til en positiv forbruksvekst både de fire siste årene og i dette spesielle covid-året. Til slutt avslutter vi med en paneldebatt hvor vi spør hva skal vi gjøre for å nettopp spise sunnere. Før vi setter i gang vil jeg gjerne også nevne at vi har en chat, og vil du delta på chatten, trykker du på de tre punktene og velger pop out. Da vil jeg starte med å ønske Tore Angelsen, analysesjef i Opplysningskontoret for frukt og grønt, velkommen til å presentere resultatene fra årets Five a Day-undersøkelse. Vær så god, Tore. Velkommen alle sammen til undersøkelsen Five a Day Europe. Det er en undersøkelse som kartlegger forbruk av frukt og grønt i Norge og noen utvalgte europeiske land. Og det er fjerde gang vi nå gjennomfører denne undersøkelsen på rad, altså i alle årene 2017 til 2020. Hvilke land er det vi undersøker? Jo, vi undersøker forbruket i Norden, bortsett fra Island. Vi undersøker de store landene i Europa, Storbritannia, Frankrike, Italia, Spania og nå også Tyskland. Og i tillegg så har vi med Nederland denne gangen. Når det gjelder metoden, så er det en undersøkelse som er gjennomført av Kantar på vegne av oss i Opplysningskontoret for frukt og grønt. Og metoden vår, det er online. Respondentene kan svare på enten PC, pad eller mobil. Og det er gjennomført på akkurat nøyaktig samme måte i alle fire årene. Feltarbeidet har også vært likt fra 2017 til 2020. Det er hvert måned september som har vært gjennomføringsmånedene i alle årene. Og så er selvfølgelig resultatene i ettertid vektet på alder, kjønn, og utdanning i henhold til nasjonalstatistikk i hvert enkelt land. Så er det selvfølgelig et representativt utvalg, og det er da fra 18 år og eldre. Og så er det 1000 intervjuer per land, og i Norge så har vi økt antallet for å få enda mer sikre tall, for å si det sånn. 3000 har det vært i Norge i alle årene 2018 til 2020. Så er det hovedspørsmålene som vi har brukt for å kartlegge forbruket. Og det kan være flere måter å spørre på, men vi har hatt en prosess i forkant, både med fagpersoner på Universitetet i Oslo, Helsedirektoratet og selvfølgelig konsulent i Kantar, hvor vi har funnet den beste måten som vi mener er å stille spørsmål på. Og da har vi spurt, har vi delt det opp i fire. Det første er hvor mange porsjoner med frukt og bær spiser du vanligvis. Så er det hvor mange porsjoner med grønnsaker og salat, understreket da, eller parentes, ikke poteter, spiser du vanligvis. Hvor mange glass med jus, parentes, ikke nektar, drikker du vanligvis. Og hvor mange glass med jus, nei, med smoothie, som da understreker vi, kjøpt i butikk, det er ikke hjemmelaget, drikker du vanligvis. Så er det også selvfølgelig må man definere hva man mener med porsjon, og det har også vært en viktig del her i undersøkelsen. Da var det feil vei, da går vi dit. Definisjonen på frukt og bær. Det er slik at
en porsjon frukt eller bær, det er omtrent en håndfull. Det kan for eksempel være en mellomstor frukt som eple, banan eller pære, eller en del av en større frukt som melon, ananas eller mango. Det kan også være en håndfull mindre frukt som druer, plommer og kiwi, eller en håndfull bær. Vi tenker på frukt og bær i alle formater, altså både frisk, fryst, hermetisk, i hjemmelaget smoothie eller lignende. Så er det samme definisjon, omtrent den samme, mener jeg, på grønnsaker og salat. Så jeg trenger ikke å lese den, eller vise den for dere nå, men det blir omtrent på samme måte, at man beskriver da en håndfull. Når det gjelder juice, så er det definert sånn, et glass juice, det er ca. 2 dl. Med juice tenker vi på ren frukt og, eller grønnsaksjuice, ikke nektar, eller andre ikke rene juiceprodukter. Og det er omtrent den samme måten vi da har stilt for kjøpt smoothie. Og disse fire, kan vi si, ulike måter å spise frukt og grønt på, de blir da summert opp til når det gjelder til fem om dagen. Så det vi også kan si da er at juice og smoothie samlet sett ikke kan være mer enn én porsjon. Og det er også sånn Helsedirektoratet har definert at fem om dagen skal være. Frukt og bær pluss grønnsaker og salat pluss inntil én porsjon juice. Før vi ser på de europeiske tallene, så skal vi ta og se på Norge. For det er jo Norge vi selvfølgelig først og fremst, eller er aller mest interessert i. Det har jo vært i 2020, det vet vi jo alle, koronatider. Og kan det ha påvirket forbruket? Det er jo det store spørsmålet. Så da blir det spennende å se på neste slide hva tallene viser. Og jo, det er betydelig nedgang. Det er jo egentlig da ganske dramatisk. Det har jo vært nesten 25% av Norges befolkning som før korona har spist minst 5 porsjoner frukt, bær eller grønnsaker per dag. Og det, mens nå, i 2020, så er vi altså nede i kun 20%. Så det er jo nedgang på 5%-andeler omtrent. Og vi ser det også på snittet. Det lå i 2019 på 3,4 porsjoner per nordmann, mens det i 2020 nå altså er på 3,1. Og alle disse, dette er nedganger som er signifikante på 1%-nivå, så vi er helt sikre på at det er en dramatisk nedgang i forbruket i Norge på frukt og grønt fra 2019 til 2020. Så kan vi se litt på de ulike segmentene. Når vi snakker om segmenter nå, så tenker vi da på de som spiser mye frukt, bær og grønnsaker, og de som spiser lite. Vi så jo akkurat at når det gjelder de som spiser 5 om dagen, så spiser de skall i gåsøgne, i henhold til anbefalingene, så er det en nedgang fra 25% til 20%. Men vi ser også at det er en nedgang i de andre segmentene, altså de som spiser lite. Ser vi for eksempel på de som spiser 2 porsjoner eller mindre, så er det en nedgang fra ca. 47% som det var, til 52%. Selvfølgelig, det er ikke en nedgang, det er en økning i de som spiser lite. Og det er jo også bekymringsfullt at de som spiser lite, de spiser enda mindre, og de som i utgangspunktet spiser 5 om dagen, der er det færre som nå spiser 5 om dagen. Så det er en forverring da, i alle segmentene. Så hva kan være årsaker til at vi har et lavere forbruk i Norge? Vi har et spørsmål i undersøkelsen som vi bygger videre på, hvor vi spør rett og slett om du nå, til respondentene altså, spiser du annerledes nå enn før koronatiltakene? Og det som er interessant er at de fleste de sier at de mener at de ikke spiser annerledes, det er ingen påvirkning. Så er det omtrent 19% som sier at de spiser litt mer, og bare 11% som synes at de spiser litt mindre. Og hvordan skal man oppfatte dette? For det kan det virke som det er litt motsigelse i forhold til det vi har sett i stad. Men slik som vi har diskutert det med Kantar, og det man tenker her er at forbrukeren rett og slett ikke er klar over at de nå spiser mindre. De er ikke bevisst at koronaperioden har medført at de spiser mindre enn de gjorde før. Vi har et oppfølgingsspørsmål da, på de som spiser mer frukt nå enn før korona. Og det som går igjen her, det er at man har mer tid til å tilberede maten. Man er mer hjemme og har mer tid, som sagt.
Bedre planlegging av innkjøp og måltider kommer også litt inn, og det har jo også noe med at man har mer tid hjemme antagelig. Men enda mer interessant er jo de som sier at de spiser mindre. Her kan vi jo få en formening om hva som er årsaken virkelig. Og jo da, det de sier, det er at, eller det veldig mange sier, er at når de var på jobb, så var jo frukten der tilgjengelig. Et eksempel på det, jobben tilbyr fersk frukt på morgenen, så når jeg ikke er på jobb, blir det mindre frukt. Fordi vi får frukt på jobb er et annet eksempel, men jeg jobber nå på hjemmekontor og er dårlig på å kjøpe frukt selv. Handler sjeldnere, færre ture på butikken blir også nevnt. Det er også en faktor, altså handler mindre enn man gjorde før koronaperioden. Og så er det også dette her med, man er litt usikker på smitte når man er i butikk, og spesielt dette med frukt og grønt i løs vekt på grunn av korona, og at folk ikke har rene hender og hoster og nyser i butikken, som da kan komme på produktene. Det er også noen som nevner det, men det med frukt, altså jobbfrukt, og også det med kantinesituasjonen, at på jobb så spiser man, veldig mange spiser i en kantine, det blir også nevnt, hvor man selvfølgelig da får servert god salat, eller kan forsyne seg med god salat og grønnsaker, mens hjemme så blir det fort kanskje en litt enklere brødskive. Så er det også sånn at vi vet jo at dagligvarehandelen sier at de har økt volum, og det er jo naturlig. Det er jo det på, vil jeg tro, alle produkter, også på frukt og grønt, har jo dagligvaren solgt mer enn de har gjort før korona. Men det er klart, her har vi også en faktor at storhusholdningsmarkedet, hotell, restaurant, kaféer, de har jo redusert forbruket. Men totalt sett, vi har ikke helt oversikten over det volumet, men det kan jo være at man faktisk har kjøpt mer frukt og grønt i Norge, men forbruket kan da likevel gå ned. Og da kan vi peke på to faktorer, blant annet grensehandel. Vi handler i Norge nå i stedet for i Sverige, selvfølgelig, når vi ikke får reise. Og der har vi også Nielsen forbruksundersøkelse fra mars 2020 som støtter opp om en sånn teori da. For det var jo 50% av nordmenn da som svarte at de handlet i dagligvare i Sverige ved grensa i løpet av det siste året før koronakrisen. I tillegg så har vi også feriert i Norge nå i sommer. Og der har vi også Nielsen-tall, disse sommerukene fra 27 til 29, der har det vært isolert sett en større økning hvis vi sammenligner med de samme ukene i 2019. Så som et eksempel da, mens vi i 2019 før korona var i Sør-Europa, vi kjøpte og spiste for eksempel gressalat i Hellas, så var vi nå i 2020, vi kjøpte den salaten i Norge, og vi selvfølgelig spiser den da også i Norge. Sånn at det kan være at vi har fått en økt volum i norsk dagligvare, men forbruket trenger likevel da ikke å gå samme vei. Så skal vi se litt på de europeiske tallene. Vi har sett altså en dramatisk nedgang i Norge, men hvordan har det gått ellers i Europa? Da kan vi starte med å se 2020 først, og det vi ser er at Storbritannia er det landet som da vi har målt, hvor det er flest som spiser fem om dagen, det er hele 46%. Og det er signifikant høyere enn alle de andre landene som er med. Frankrike ser vi også ligge høyt på 37. Så kommer disse søreuropeiske landene, som vi kanskje vil også tro at spiser mye frukt og grønt, Italia og Spania. Og i Norden så kommer Finland. Og Finland har 29% og har da en høyere andel enn alle de andre nordiske landene vi har målt. Så er Norge på 20%, vi er ganske likt som Tyskland på 20, og Nederland er på 18, men Sverige og Danmark ligger da nederst på 16% og 13%. Og Norge er da signifikant høyere enn både Sverige og Danmark. Så vi er best i Skandinavia, for å si det sånn, men ikke godt nok da, i og med at vi har denne nedgangen, og heller ikke godt nok i og med at alle bør jo spise fem om dagen. Så gjennomsnittet, det speiler vel egentlig bare det med andel fem om dagen. Fortsatt, altså Storbritannia som er øverst med 4,4 porsjoner i gjennomsnitt. Og Frankrike som nummer to, mens Norge da ligger på 3,1.
Og som vi igjen ser, Sverige og Danmark ligger nederst på henholdsvis 2,9 og 2,5 porsjoner i snitt. Så kan vi også se litt på utviklingen i de europeiske landene. Og jeg nevnte vel så vidt innledningsvis, noen land er nye, sånn som Italia, Tyskland og Nederland, så der har vi ingen utvikling. Men vi ser at i Storbritannia så har det vært en økning både fra 2017 til 2020, men også fra 2019 til 2020. Så det blir jo veldig spennende litt senere i dette webinaret. Så skal vi høre fra Storbritannia hva de har gjort der for å få denne økningen. Ellers så ser vi at Finland også har hatt en økning over 4 år, altså fra 2017 til 2020 så er det en signifikant økning i Finland. De lå på rundt 23% og er nå vel på 28% cirka. Så der har det vært en stor økning altså over 4 år, og den er over disse årene signifikant når vi ser fra 2017 til 2020. Og så har vi Norge da. Dessverre, vi har ligget jevnt fra 2017 til 2019 som vi har sett, men har gått ned signifikant i 2020. Og vi får følge med Danmark som også har den samme utviklingen. De har også en signifikant nedgang fra 2019 til 2020. Ellers så er Sverige stabilt. Spania har gått ned, men ikke helt signifikant, nesten. Og Frankrike ligger relativt stabilt, kanskje litt ned fra 2019 til 2020. Det samme bildet ser vi når vi ser på porsjoner. Så vi trenger ikke gjenta alle detaljer her, men igjen altså, Storbritannia opp, Finland opp, Norge ned fra 19 til 20, det samme som Danmark. Da er vi på sammendraget, og i Norge så har vi sett antall personer som spiser i snitt hver dag, og andel som spiser minst 5 om dagen, har sunket markant siden 2019. Det har ligget relativt stabilt i de 3 foregående årene og indikerer at koronapandemien her har hatt en sterk påvirkning. Folk selv føler at de ikke endrer forbruket sitt, men det betyr at de antagelig ikke har merket at de spiser mindre enn før. Og så har vi sett at de viktige grunner til å spise mindre frukt og grønt er at man før korona spiste mye av det på jobb. Og der har man både tilgang på frukt på jobb via jobbfruktkurver som eksempel, men også selvfølgelig selve lunsjmåltidet, hvor man tidligere kunne gå i en kantine og servere seg en god salat med mye frukt og grønt, mens man på hjemmekontor lett tyr til kanskje enkle brødskiver med lite eller nesten ingenting frukt og grønt. Så da var det konklusjonen. Og så blir det spennende nå å høre etter hvert nå videre webinaret fra England, Storbritannia og fra Finland. Takk for meg. Tusen takk, Tore. Her var det mye spennende tall og mye å ta tak i, det kan vi være helt enige i. Og da er vi interessert til å høre hva er det Finland har gjort? Der har de jo både hatt en økning de siste 4 årene, og også en positiv utvikling nå i koronatiden. For å peke på mulige årsaker har vi invitert Jyrki Jalkanen. Han er CEO for organisasjonen til de finske veksthusprodusentene. Vær så god, Jyrki. Hello, I'm Jyrki Jalkanen from Helsinki and from the Finnish Glasshouse Growers organization. We are an organization with Finnish glasshouse growers, about 300 members throughout Finland. And they are growing vegetables and pot plants and cut flowers. And I tell you something first, a little about Finnish horticulture and especially greenhouse growing. Our main crops are, of course, cucumbers and tomatoes and lettuce and herbs. And what comes with cucumbers, the crop level is quite high. Some of the growers are now reaching 250 kilos per square meter a year, and the average is about 100 kilos
per square meter a year. So we are very focused on these crops, and as in Norway, we are quite high standard. We have about 340 hectares of greenhouses altogether in our country, and about two-thirds of that, 220 hectares, are on vegetables, and the remaining 120 hectares on ornamentals. We have 850 companies, and they make a turnover about 300 million euros. And about one-third of the greenhouse area is in year-round production. So we produce vegetables every day through the year, as is done also in Norway. And altogether, we make about 100 million kilos vegetables for Finnish consumers. We do not export these, and we have to buy something to import, because this amount we produce is not enough on a yearly basis for our people. So, but it's quite high domestic share we have. It's about 65% of all tomatoes eaten in Finland are grown in Finland, and the highest it's on lettuce and herbs. Almost all of them are produced here in Finland. And cucumbers is now also going over 90% this year. We can see a very big increase in the production of cucumbers in Finland, and we can also see a big increase of eating cucumbers here in Finland. This COVID-19 changed everything March 13 this year. That was the day in Finland, and I guess also in many other countries, when you did something else what you haven't been doing before. What happened in Finland? About 70% of office working people left the offices and went to homes or saunas or wherever. We stopped going to the offices working, and still we are not in the offices. And unfortunately, we also stopped going to the restaurants. That had also a big influence to some of our growers, because the restaurants were more or less totally closed. And for a long time, people started again to make food at homes, meaning that they went to shops to buy their daily food, including cucumbers and tomatoes. And what we could very soon see in mid-March, that they were picking up their local production if there was any available. And if there was not local, at least they wanted to have Finnish grown food, Finnish in Finland produced food, and especially vegetables. And also we could see slightly in the beginning that people wanted to have packed like tomatoes, like cherry tomatoes and loose tomatoes. They didn't want, but that was only for the first week, and then people forget it. And they knew that there's no need to avoid for the loose tomatoes. So we didn't have that. First we were worried, but then we realized it's gonna be okay. The demand of Finnish grown vegetables was highest perhaps forever. We could feel it by the growers. They could sell whatever was available. And we made a study with a Finnish consumer research company, and it showed that the Finnish consumers had been increasing their eating of greenhouse vegetables about 30% compared to the previous year. Why? What was there something else besides of this coronavirus? I will tell you that more. And at the same time, according to our import figures, we can see that during the first 8 months this year, from January to end of August this year, compared to last year,
we can see a decrease in the imports of tomatoes, cucumbers, and lettuce. And this also shows that people wanted to have more local and domestic. There's a background for this. For about 30 years or even more, we have been organizing campaigns for the consumers, saying that you should buy local. When you buy Finnish, it's fresh. When you buy Finnish, it's clean, approved by the European Food Safety Authorities. And it brings job opportunities to Finnish people. And the past 5 years, we have bringing to the table also very strong environmental issues, which I show you some minutes from here. And one of the most recognizing advertising from 3 years, 4 years ago was this tomato ad showing to the consumers that there's a difference if the tomato comes from your own country or from some other country. Everybody in Finland knows this logo, this this brand. It's brand which we created 30 years ago for Finnish horticulture. It shows that this product is grown in Finland. And 98% of our consumers knows this brand. If you stop anybody in the street and show the sign, they will tell you what it's all about. Only 2% doesn't recognize it. What we did this year was that we had a very strong campaign saying to the consumers that this year you should really buy your local from your local grower, and you should support small companies because the small companies are very vital to your society. And once you are more at home and you don't go to your restaurants for your daily lunches, you should eat healthy. Buy the vegetables that's available in local and Finnish grown. And in March, April, May, when the outdoor growing is not ready there, the only vegetables you have are tomatoes, cucumbers, lettuce, and herbs. We also showed to the consumers again, these environmental issues, which I show you in a minute. And we also told them that this cucumber growing world record just this year, last year and this year is back in Finland. We make about 100 kilos per square meter on average by all cucumber growers. Netherlands is number two, about 8 kilos, and Spain is something like 9 kilos. These are some ads which we have in newspapers and in social media. The left one is showing the world record with cucumbers, and on the right side, the tomato showing that these tomatoes are in your nearest shop, grown locally throughout the year. The same in Swedish. We, as you know, we have two languages in Finland, Finland and Swedish, so we work with both languages. And also we wanted to make a strong combination to the loose round tomatoes, that they are classical tomatoes, they are grown in Finland, and they are safe. Because in the beginning of the COVID-19 epidemic, when it started to spread in Scandinavia and in Finland, the people were a little afraid, can I eat something which has been in the supermarket and many other people have been touching perhaps them. But as according to the European Food Safety Authorities, there is no risk that the food can transport this virus. So this was a poster. We spread it out all shops in Finland. This is our growers in a typical Finnish greenhouse, wondering how many kilos this grower will get. He gets 220 a year per square meter. So all food in Finland is local. We don't export, and the major part of these crops are grown in Finland. And about these environmental issues, the use of oil has been going down very fast and very strongly.
in this about 13 years, we went down about 85%. So we have some more oil to go, but that will be zero in a few years, meaning that the CO2 footprint has been going down very fast. This is far beyond of the needs or the orders that the European Union has set to agriculture, that you have to go down, and we are already above that level, and we are still going further. The use of water is a very hot topic now, and it will be in the future. In Scandinavia, especially Norway, Finland and Sweden, we don't realize this because we have the water enough. But that's not the case in the south of Europe, especially in Spain. And a research center did a study, and they found out that when we need 1 liter of water producing a kilo of tomatoes, the Spanish need 91 kilos, liters, sorry. So there's a huge difference. And this is one of the facts that we are explaining and telling to the consumers, and they make their choices in the supermarkets. Also, the use of land. If you make 10 kilos a square meter or 100 kilos, it means that when you make 10 kilos, you need 10 times more land. And land is always needed to have forest or something which takes the CO2 from the air on a long-term run. And therefore, higher yield you have, it's better for the environment. The total CO2 footprint of Finnish glasshouse vegetables at the moment in Finland is 38 kilos CO2 equivalent per person. And in Finland, our emission on average is 10,300 kilos. So it's rather a small amount, but we are still working to get that even lower. And by that, we want our production and our growers and our products to be there also in the future. I thank you for this listening to this presentation and this opportunity. And if you want to see any more, you have to yourself learn to yourself Finnish and go to any of these websites we are having and see more information. Thank you. Tusen takk, Jyrki. Det var interessante innspill fra Finland. Storbritannia er et annet land som også har hatt en mye mer positiv forbruksvekst enn vi har hatt her i Norge, både de siste 4 årene og ikke minst nå under koronatiden. Hva er det de gjør annerledes i Storbritannia? For å hjelpe oss med å forstå dette, så har vi fått med oss Michael Barker. Han er Fresh Produce Industry Analyst, tidligere redaktør for bransjetidsskriftet Fresh Produce Journal, nå frilansjournalist med 15 års erfaring fra bransjen og aktiv i ulike former for prosjekter for å fremme inntaket av frukt og grønt i Storbritannia. Michael, please. Everybody, and a very warm welcome from the UK to all my friends in Norway. I hope you're all keeping safe and well during this incredibly challenging few months that we're all going through. I'm very sorry that I can't be there in person to talk to you, but I do hope to be able to share some quite interesting insights from what's happening here this year with you over the next 15 minutes. My name's Michael Barker, and I've been invited here to tell you a bit about why the UK is seeing a quite interesting increase in consumption of fruit and vegetables this year. It's not just about current affairs, although that is a major factor in it, but there are also some really interesting developments from both a government and a private perspective that is having an impact on sales and consumption of fruit and vegetables. And I'm going to be talking to you about that as well. So, just a few words about me. I'm currently a contributing editor at the Fresh Produce Journal, which is the leading UK magazine for the fruit and vegetable industry. I'm also a freelance journalist writing for a range of other publications, including British Farmer and Grower, The Grocer, Poultry Business,
Wicked Leaks and a number of other publications, mainly focused around the food production industry. I'm also an independent member of the UK's Agriculture and Horticulture Development Board. I sit on the board for horticulture, which looks at strategy for the fresh produce production sector. I'm also a writer and an advisor at the Food Foundation, which is a charity that's looking to improve the health and nutrition of children in particular. So the big story of the year, we know all about it, coronavirus, and this has had a massive and also positive impact on sales of fruit and vegetables here in the UK, as people look to eat more healthily to combat the threat of coronavirus. You may recall that our own Prime Minister Boris Johnson was actually in intensive care with COVID-19 back near the beginning of the pandemic. And with figures showing that obese people are much more likely to die of the disease, there's been a much greater interest from the public in eating healthily and thinking about what they're putting in their body. And we can see that through some of these search trends. These are Google search figures for British people looking for the term vegetables over the last year. And as you can see, there was a massive spike in interest around the last week of March, which was when Boris Johnson announced that the first lockdown was going to take place. That figures, of course, have declined over time, but it's still noticeably higher than where it was at the same time last year. The first peak that you can see on the graph there is Christmas, when, of course, people search for recipes and usage ideas for vegetables. But the really important thing is the fact that that figure has remained high. And it, as you can see, it's again starting to go up again. We're about to enter another month of lockdown here in England, and that's being reflected in the search terms. Interestingly, a couple of related searches have also gone high. 1,700% more searches for can I freeze fresh vegetables? So people looking for usage inspiration. Fruit and veg deliveries up 1,000% and a 300% increase in searches for vegetable seeds as well. It's the same story on fruit. Look at that week there at the end of March, beginning of April. Huge spike in interest for people searching for the word fruit in the UK. And although, again, it's tailed off as the months have gone on and starting to pick up now, these figures are substantially higher than they were a year ago, suggesting that it's not just a short-term fix, but that people are actually looking to make substantial changes to their diets. Hopefully, the more fruit and veg that they do eat and that they start to realize that they like eating over the course of this year, that will turn into lasting consumption changes. Related searches were around fruit picking jobs, unsurprisingly, as people lost their jobs, fruit and veg deliveries, and absolutely bizarrely, a 1,000% increase in the question of can dogs eat kiwi fruit, which I'm fairly sure you could sit me with a dog for 1,000 years and I would never have thought of asking that question. But evidently, a lot of people do want to know. We're seeing really specific increases right across the board in the fresh produce sector. On mushrooms, in March alone, almost 500,000 more consumers bought mushrooms compared to normal. That's a staggering increase, really, for that product. And it reflects the fact that people are at home, they're cooking from scratch more, they want more interesting usage ideas. Sales surges for bananas as well. Ava Berries there in the top right of your screen is a Scottish branded berry. They quickly changed their marketing approach in order to sell more direct to consumers and with a more social media focused approach. And it's reflected in the fact that they sold nearly 5 million punnets of berries. By comparison, in a normal period, they would have sold 2 million. So a 2.5 times increase in the number of berries sold. Waitrose there in the bottom right-hand corner reporting a big increase in sales of organic produce. Again, people thinking about what they're putting in their bodies. They want to be healthy, and that's being reflected in sales figures. And I think that's why you're seeing the kind of numbers that you're seeing in terms of five-a-day consumption going up this year in the UK. It should be noted, of course, that the food service sector has seen a shutdown. Restaurants have been closed. People have not been allowed to visit bars and restaurants in the same number. So, of course, while people have been eating much more
at retail and at home, it's been much less in the eating out sector. Nevertheless, I think people are eating much more healthily overall. Let's move away from coronavirus, because that's obviously a short-term thing. And then there's been a number of steps that I think are quite interesting that are taking place that are not necessarily had an impact yet, but are going to take a significant impact from a government perspective. The government in July launched its obesity strategy in the shape of a policy paper. The background to this is almost two-thirds of adults in England are actually classified as overweight or obese, and one-third of children, depressingly, are leaving primary school obese or overweight. So the government really had to act on this. Obesity-related illness is estimated to cost £6 billion every year to the National Health Service. And to put it into current perspective, nearly 8% of critically ill patients with COVID-19 in England are morbidly obese, compared to only 2.9% of the general population. So you can see that impact of being unhealthy on your susceptibility to get seriously ill. The obesity strategy looks to put restrictions on buy one, get one free promotions of foods high in salt, fat, and sugar, and banning them from prominent store locations. It's also banning the advertising of these unhealthy foods on TV and online before 9 o'clock, when children are much more likely to see them. And there's a consultation over banning these products from being advertised during the day altogether. So this is a really significant step. Also part of the initiative, shops are being encouraged to offer more discounts on fruit and vegetables. So that's going to have a long-term positive impact on consumption. One would hope in the future, assuming these recommendations are taken up into law. Just a quick word on the national food strategy. The first part of the two-part national food strategy, which was written by Henry Dimbleby, who he's the founder of the Leon restaurant chain, which if you've visited a station or an airport in London anytime recently, you've probably eaten at one of his stores. So the first part of the strategy was released, and it calls for extended free school meals and expansion of the Healthy Start voucher to increase the value of them from £3.10 to £4.25 each week. And these Healthy Start vouchers are given to people on low incomes in difficult circumstances. They want to extend it to pregnant women. And basically, they're allowed to spend them on fruit and vegetables, infant formula, milk, these sort of things. So again, if the value of these is increased, it's going to suggest that in future, people on low incomes, who we know traditionally have less access to fruit and vegetables, that they will have the opportunity to eat more healthy. So that's a really interesting development. The second part of the strategy focuses much more on transforming the UK food system, and that's due for release, I think, in the next year or two. There's been some really interesting initiatives from a private side, and I think perhaps this is some of the stuff that you'll find most interesting in terms of the kind of interventions that can make a substantial impact on fruit and vegetable consumption. One of the best is the Veg Power campaign. This is an absolutely magnificent initiative set up by a charity, and the goal is ultimately to get every single child in the UK to eat an extra portion of vegetables, not fruit and vegetables, vegetables. Now that equates to 326 million kilos of extra veg being eaten every year. So obviously a super ambitious strategy. But the centerpiece of this initiative has been an impressive TV campaign called Eat Them to Defeat Them, which has actually received millions of pounds of free advertising on television, meaning that for the very first time, vegetables can compete head to head with the big food brands. It's had some outstanding results, but before I show you some of those, I'd just like you to see the advert, because it's really something quite special. They come from deep underground. Water makes them stronger. Sunlight fuels their power, and they will stop at nothing until they've taken over the world. Yahoo!
For years, the grown-ups have been keeping the veg invasion at bay. But they can't do it alone. They need your help, kids. You're going down, Peas. It's crunch time. Get soup. I'm helping to defeat them. Join the fight. Eat them to defeat them. Pretty cool, I think you'll agree. That campaign, what's particularly remarkable about it was the number of, well, the number of big organizations that came together to support it. ITV were the leaders, but they've been supported now by Sky TV, Channel 4, big national TV networks. And look at all those supermarkets giving free space, free advertising over to this campaign. Wow, it's so impressive what it's done. It's also received celebrity support. I don't know how well-known some of these figures are there in Norway, but that's Jamie Oliver on the left, a very famous TV chef. Will.i.am, the singer of the Black Eyed Peas. Ant and Dec are very successful TV presenters. And Hugh Fearnley Whittingstall is a celebrity chef. And to get the kind of free publicity that these guys have given, it would cost millions in marketing to get them to back your campaign under normal circumstances, and they've all done it for nothing. This campaign also features a schools initiative whereby kids are encouraged to try vegetables in schools in a fun environment, as well as social media and other support. But look at some of the results from the campaign. 46 million people have seen the TV adverts since they were launched early last year. It's received £8 million of free media space, and that's been calculated to have had a 2.3% positive impact on vegetable sales in the last year. Wow. 29% of kids who saw the ad said that it had made them eat more vegetables in a YouGov survey. That equates to 650,000 children. So it's had a phenomenal impact already. And for the next step, this campaign is looking to raise funding from veg growers, retailers, processors, get everybody involved to run a sustainable campaign that include an expansive schools program and a year-round seasonal veg campaign as well. It seems everybody's getting involved in healthy eating this year. This is Marcus Rashford, the Manchester United and England footballer. He's been fronting a campaign to try to eliminate child hunger. Marcus himself came from a poor family and had to rely on free school meals. So it's a subject that he feels very passionate about. He wants free school meals to be extended to holidays. And it comes on the back of quite sobering statistics about the number of children that go hungry every night in holidays. Rashford's petition has garnered over 1 million signatures, which makes it only the fifth petition ever in the country to officially get that many signatures. Now, the government's actually rejected Marcus's proposals, but what's interesting is that companies have come forward to step up. This is just one example. Tesco, a couple of weeks ago, announcing that it's going to give free fruit and vegetables to 500,000 families who are on the Healthy Start scheme. Tesco's just one example. Caterers, restaurants, councils, loads of people have been coming forward and saying, we're going to offer free fruit and vegetables, free healthy products to people. And let's hope that that also has a positive impact on consumption of fruit and veg going forward. And it suggests that even in these difficult times, there's still altruism and people wanting to help each other. So that was a whistle-stop tour of what's going on here in the UK at the moment, but I hope that it demonstrates that some of the trends that have affected consumption this year and also are likely to affect what's happening going forward. These are my contact details if you would like to stay in touch. So please do drop me a line. Words Unplugged is my new business that I'm in the process of setting up. So please do get in touch via email or social media if there's anything that I can help you with. It's been a pleasure to talk to you again in Norway. As again, I'm sorry I didn't get the chance to be there, but I do hope to come back to Oslo in the near future and catch up with you all. And I hope you enjoy the rest of the webinar. Stay safe. Thank you so much, Michael.
Det var veldig interessant å både se og høre hvordan de ulike aktørene i Storbritannia har jobbet sammen for å løfte de grønne varene i Storbritannia. Dette skal vårt panel snart få ta med seg når vi nå skal sette søkelyset på hvordan vi kan bidra til å snu trenden også her i Norge. Men først vil jeg overrekke en rapport, eller rapporten for 5-a-day Europe. 5-a-day Europe-undersøkelsen følger årlig forbruksutviklingen og gir viktig innsikt. Før panelet overtar, ønsker jeg derfor å overrekke rapporten fra årets undersøkelse til Helsedirektoratet ved seniorrådgiver Ole Berg. Dette gjør vi digitalt. Vær så god. Takk for rapporten. Jeg har jo sniksett litt inn i forkant. Jeg synes det er veldig spennende å se at dere har tall for Norge og hele Europa, på store deler av Europa i tidligere. Så det gleder meg til å diskutere det. Som dere ser, så er jeg koblet på hjemmefra i dag. Så jeg sitter i barnerommet til Kristian et år. Sånn er det nå om dagen. Vi har litt strenge begrensninger om å komme inn til Oslo. Spesielt vi som jobber med beredskap, så sånn er det nå. Takk for rapporten. Nå vet vi at hva vi har å jobbe med, og at resultater krever samarbeid. Vi har derfor invitert noen gjester som er opptatt av dette, og som skal bidra til å peke på noen av mulighetene. For å lede paneldiskusjonen har jeg den glede av å ønske Erik Fagerli velkommen. Han har en MBA, og han har en lang karriere som rådgiver, blant annet i handels- og dagligvarebransjen, både i og utenfor Norge. Erik, vær så god. Da tar du over. Vi ser frem til en spennende debatt. Ja, men hei igjen, med lyd. Så vi tar en gang til. Vi gleder oss fortsatt, vi som sitter her, og også Ole Remote er sikker på. Men den raske introduksjonen, Samira, og hvorfor du gleder deg til dette her og er så interessert i temaet. Ja, takk igjen. Jeg er lege og spesialist i indre medisin. Har jobbet med behandling av overvekt og fedme et helt yrkesaktiv liv, som jeg sa. Og har siden 2011 jobbet som overlege ved Senter for sykelig overvekt i Helse Sør-Øst for sykehus i Vestfold og behandlet barnefedme. Og så har jeg en doktorgrad i forebygging av hjerte-karsykdom og startet i 2016 Greenurge. Og jobber på alle arenaene med det å få folk til å spise og leve sunnere. Økt helse og mer bærekraft. Nydelig. Ole, hvor er du i verden? Hva har du lyst til å si? Nå sitter jeg hjemme i Asker, da. Så, få høre. Jeg jobber jo i helsedirektoratet, og klart, jeg jobber i divisjonen folkehelse og forebygging, og det vi jobber for er at folk skal ha best mulig helse og medlivet. Og vi har blant annet ansvar for å utvikle de nasjonale kostrådene hos oss, og også ansvar for nasjonalt råd for ernæring. Så dette med frukt og grønt som vi skal snakke om i dag er jo kjempeviktig. Vi ser at det er veldig viktig for å ha god helse. Så ja, kort om det. Kjempebra. Ja, men da gleder vi oss. Altså, tanken vår er jo at vi må bruke litt tid på å fordøye tallene og inntrykkene vi har fått både fra Norge og Europa og for øvrige. Og så skal vi kaste oss ut i fremtid og tenke tiltak, og hva kan vi gjøre for å få oss nordmenn til å spise enda mer frukt og grønt. Min interesse for det er veldig kort, er at jeg har jobbet med dagligvarebransjen i Norge og Norden og Europa i absolutt hele mitt voksne liv. Stort sett ut fra et sånn strategisk perspektiv, og jobbet like mye for produsenter som for handel. Så det som interesserer meg mest er hele verdikjeden, altså fra produksjon og frem til oss forbrukere. Og vi har snakket i dag flere ganger allerede og hørt om endring av forbrukeratferd. Og er det lett, eller er det vanskelig? Og jeg, på vei ned hit, så tenkte jeg på et par eksempler. Fordi det er fristende å la seg inspirere, og det skal vi gjøre, av andre europeiske land. Og så må vi bare erkjenne at det er noen bakenforliggende typiske trekk ved oss norske dagligvareforbrukere. Vi har så veldig mange butikker.
De ligger overalt, de er åpne hele tiden, og det betyr at vi nordmenn handler veldig, veldig ofte. Så vi er blant de i verden som har oftest hyppigst butikkbesøk, og vi er i butikken veldig kort når vi først er der. Vi er noen av de som er minst flinke til å bruke handlelapper. Det gjør at vi handler ganske mye på impuls, til veldig stor forskjell fra for eksempel Storbritannia. Og så er dette, kan vi endres? Hvordan kunne Norge plutselig bli det landet i verden som kjører aller flest dyre, eksklusive elektriske biler? Jo, fordi myndighetene ville det. Myndighetene gjorde det mulig. Det var ikke et forbrukerbehov som sa at vi skulle kjøpe og kjøre dyre elektriske biler, men forbrukerne gikk inn med store incitament for å få oss til å gjøre det. Flyskatt reduserte ikke flyreisen våre mye. En pandemi reduserte den selvfølgelig fullkomment. Altså noe som treffer utenfra, som påvirker forbrukeradferd. Men så litt nærere ting. Vi har vel det friskeste og reneste vannet i springen hjemme, vi alle. Men vi er det landet i verden som drikker mest flaskevann per capita. Hvordan kunne det skje? Ganske sammensatte problemstillinger. I den byen som vi sitter nå, så er det ikke mange av oss som bor langt unna en blåmerket løype. Vi kan gå tur nesten hvor som helst. Vi kan gå gjennom marka helt til Jevnaker og Hønefoss. Til tross for det, så er Oslo den byen i Europa med tettest beliggenhet av treningssenteret. Så det er sånn paradokser i hvordan vi som forbrukere oppfører oss. Men jeg hevder at vi kan endre forbrukeradferd, og det må vi da gjøre for å få oss opp til 5 om dagen. Så da blir liksom åpningsspørsmålet, Samira, hvorfor er vi så langt unna i dag? Vi er på 3,1, og vi har fått vite hele vår voksne liv, og de fleste nordmenn vet det, vi skal spise 5 om dagen, og så gjør vi det ikke. Hvorfor? Ja, det er utrolig morsomme med min jobb, da, tenker jeg. Og jeg tenker at nettopp kunnskap om forbrukeradferd er en av nøklene i mye av det svaret, fordi at helsemyndigheter og helsepersonell har gjennom veldig mange år, vi har fortalt hvor viktig det er å spise sunt. Men vi har da veldig tatt for gitt at vi alle har et ekstremt bevisst forhold til hvordan vi spiser. Og så har vi mye ny forskning som viser at veldig mange av valgene vi tar når vi velger hva vi skal spise, de er faktisk ubevisste. Det betyr at vi i stor grad handler på følelser, og da har vi noe som heter nudging eller adferdsøkonomi, som er forskningsbasert kunnskap om hvordan vi kan gjøre endringer i omgivelsene som gjør at vi bare velger på en annen måte. Rett og slett fordi omgivelsene ser annerledes ut. Og det er jo nettopp det jeg har vært opptatt av gjennom arbeidet mitt i Greenwich de siste årene. Hvordan kan vi jobbe med dagligvarebutikkene på en måte som gjør at du og jeg, uansett om vi har tenkt å gå inn i butikken og kjøpe masse frukt og grønt, at vi faktisk gjør det. Bare fordi så butikken målet er sånn. Fem om dagen er riktig. Det må vi ikke gi oss på. Også definitivt er vi langt unna. Riktig. Og da spør jeg også Ole, hvorfor er vi så langt unna? Jeg vil først si at målet er jo minst 5 av dagen, så gjerne med, så vi er ganske langt unna. Hvorfor vi ikke er der, er som jeg sier, det er veldig vanskelig og viktig akkurat hvorfor, men forbrukeradferd er veldig spennende. Og vi legger til rette for gode valg, det vi prøver å gjøre fra myndighetens side, både med kommunikasjon, kunnskap og også samarbeid. Så vi samarbeider med blant annet veldig tett med matbransjen gjennom intervjuavtalen for et sunnere kosthold. Hvor et av de innsatsområdene alle må jobbe med, er at man skal legge til rette for forbrukeradferd som er i sunn og helsemessig gunstig retning. Og der har vi nå fått med over 100 aktører, blant annet alle de store dagligvarer og de fleste store produsenter. Så vi prøver jo virkelig å legge til rette, men så ser vi at det er vanskelig. 5 om dagen er jo faktisk ganske mye også. Men vi ser at det er veldig viktig å jobbe den veien hele tiden. Så må man da bruke de virkemidlene som man har tilgjengelig. Om man da er en produsent, så klart må man jobbe med produkter, kanskje emballering, størrelse og sånne ting. Og hvis man er mer mot dagligvarer, så må man jobbe mer med plassering. For eksempel prisvirkemidler, håndtering. Dette som vi har jobbet med, altså. Målet er i hvert fall ikke for høyt, og dette skal vi klare. Og så er vi ikke helt der, og så sier vi vel alle tre at det har noe med å
og bidra og hjelpe forbrukeren til å få endre sin adferd, for vi vet at vi bør spise mer, og så gjør vi det ikke allikevel. Og da til deg nå først, Ole, vi 5 jo et snitt for den norske befolkningen. Når vi vet at noen ligger bra an i forhold til snittet, og noen ligger veldig bra an, har vi sett på tallene før i dag, og noen ligger dessverre veldig dårlig an. Det er et retorisk spørsmål, jeg vet det, men løper vi en risiko for å skape en frukt- og grønt elite blant forbrukerne? Det er jo på en måte det vi ser i dag. Da. Vi ser at det er store forskjeller i helse, og store sosiale forskjeller i helse. Vi ser det absolutt dessverre av de som har høy utdanning, som er opptatt av trening, de som de spiser også, og sånne. Og de klarer seg altså bedre selv som nå i koronatiden. De har liksom en god time og en god hverdag som de rakter etter for å gjøre god dag. Så det vi jobber veldig mye med er jo... maskinen svart her. Vi hører det, og ser det fint. Ja, så bra. Er jo å legge det etter på sunne barn, også for de som ikke gjør naturlig. Så det vi jobber med er eksempel mat i barnehagen, at man skal servere fruktmåltid hver dag i barnehagen. Vi har jo veldig lyst på... skolefrukt, som nettopp gjør at alle de som ikke selv gjør disse sunne valgene, også får nytten av den sunne maten. Så vi må prøve å legge til rette for å redusere sosiale forskjeller i helse, som et veldig viktig mål for oss. Ja. Jeg tenker, jeg vet ikke hvor mange ganger det har slått meg i hvert fall, når jeg har vært med i sånne dagligvare diskusjoner om hvor lite representative vi ofte er, vi som diskuterer det. Og man kan bruke seg selv som eksempel, og så snakker vi om venner og veninder og naboer og kollegaer, og så glemmer vi litt disse sosiale forskjellene, og at næringsmidler ofte er med på å forsterke ulikheter. Det er noe som du er opptatt av, Samira. Det jeg lurer på litt, ja. Dine tanker om kommunikasjon rundt dette. Altså, har vi akademisert for mye av diskusjonen og for mye av kommunikasjonen? Prater vi litt over hodene på forbrukere av og til? Ja, altså både ja og nei. Jeg må si at jeg refererer forskning og harde fakta, ja, altså. Ikke hva jeg selv eller hva venninne måtte ønske. Det synes jeg er veldig viktig å formidle. For det må vi i en sånn her dialog. Og jeg vil si at, backe Ole først på at, vet du hva, vi kan, masse forskning viser at vi godt kan spise 8 om dagen. Og vi blir faktisk betydelig friskere. Så skal du gjøre noe ordentlig med helsa di, så spis bare veldig mye mer frukt og grønt. Men når det handler om sosiale forskjeller i kosthold, så er inntak av frukt og grønt blant det mest utsatte. Mm. Vi vet at de som har høy utdannelse, de spiser også definitivt, altså høy utdannelse og god økonomi spiser definitivt mer frukt og grønt enn den andre enden. Og der har mine kolleger i Greenwich kommet opp med veldig mye ny og viktig kunnskap, synes jeg, de siste årene. For da har vi gått inn og sett på nettopp hva er det som skal til for å bevege denne delen av befolkningen. Og her tror jeg at vi må oppfordre både matvareprodusenter og dagligvarekjedene til å gå ut og samarbeide med eksterne fagmiljøer, sånn at vi faktisk lærer mer om hvordan vi skal påvirke alle typer forbrukere. Fordi at de av oss som går inn i en hvilken som helst butikk og vet at jeg skal ha frukt og grønnsaker, det er ikke den forbrukeren er krevende nå. Nei. I tallene som vi gjorde opp, da har vi gått inn og sett på volumsalgstall for alt frukt og grønt solgt i alle Norgesgruppens kjeder. Og da ser vi helt entydig at etter innføringen av klassiske nudge, da det å påvirke våre ubevisste valg, økt tilgjengelighet, større utvalg, frukt- og grøntavdelingen har fått større plass, er plassert først i butikken, innføring av fine, vennlige porsjoner på frukt og grønt, det gjør noe med volumsalget. Og nå skal vi inn i tiltakene. Jeg må få lov å si akkurat hvordan det påvirker tallene, for det som var så gøy da, var at hvis vi så på de fylkene med lavest utdanningsnivå, så var volum veksten der nesten 3 ganger så høy som i området med høy utdannelse. Der vi trengte det mest. Der vi trengte det mest, der var volumøkningen på 6,4%, og der vi allerede var gode på å kjøpe og spise frukt og grønt, der var den bare 2,2. Så det går an? Det går an. Vi skal snakke mer om tiltak hvert eneste øyeblikk. Det er grovt skissert, så kan man si at det er 4 grupper av interessenter.
i dette spillet som vi på en eller annen måte må få til å samhandle. Altså det er jo produsenten der. Og da ser jeg både primærprodusenter og produsenter. Og så er det et stort handelsledd, omsetningsledd, som alt fra butikk, altså grossister, og så er det butikker og hoteller og kiosker og bensinstasjoner. Og så er det forbrukerne, og så er det myndighetene. Og hvis vi sier at tallene sier oss at vi forbrukere, vi klarer ikke dette helt på egen hånd. Og da står det med tre grupper, produsenter, et handelsledd og myndighetene. Og litt vanskelig spørsmål til begge. Ole, først. Hvis du har de tre å spille på, produsenter, omsetningsledd og myndigheter, hvem må nå ta mest ansvar? Og du får ikke lov å svare 33%. Hvilken av de tre grupperingene vil du at nå virkelig skal stå frem? Det et veldig stort spørsmål. Jeg som sagt, en av våre verdier da, innsikt at det samarbeid. Så har du svaret mitt, da. Men, vi, og klart at den avtalen vi har nå samarbeidet med bankversjonen er nettopp for å prøve å få et tettere bedre samarbeid om felles mål, helt fra de som produserer maten til de som kursisten som er eren og til de som setter maten. Men, og alle må bidra, så det er liksom, det er det man ser at det hjelper ikke. Vi kommuniserer mer av grønnsaker sitter rundt. Om luft og fisk, hvis ikke det er noen produkter som finnes som treffer det inntrykk eller i en situasjon eller en kjøs. Så man må ha treffpunkter hele veien. Det er klart at vi har ulike typer virkemidler vi kan bruke fra myndighetens side. Det kan jo være helt i landbruket i forhold til finansieringen der, og det kan være simpelthen avgifter. Og en av de tingene vi har foreslått fra helsedirektoratet er jo til sunn, eller noe vi kaller sunn skatteveksling. Som dette er at man burde ilegge en avgift på usunn mat, typ mye frukt og grønt, nei, mye sukker, mye fett, og ha den samme avgiften til en lemette for frukt og grønt, for det som er søtt. Så den sunne maten blir tilsvarende billigere enn den usunne maten. Da kan man lunsje på veldig stort nivå til at alle velger litt sunnere, vet at priset er litt trivlig. Slempe. Samme spørsmål til meg, deg, Samira, fordi når vi ikke har fått til noe helt, for det har vi ikke da. Vi ligger på 3,1 og skal til 5. Så må vi også gjøre noe på en annen måte. Det må kanskje vi tre være enige om i hvert fall. Og da samme spørsmål til deg, produsent, omsetningsledd versus myndigheter. Ja. Vi skal samhandle, vi kommer sikkert til det, men er det noen du vil provosere til å si at dere har et ekstra stort ansvar i tiden som kommer? Tricky spørsmål. Mm. Skummelt å svare på. Jeg må starte med å berømme da, dette samarbeidet som intensjonssamtalen faktisk er. Og jeg tror jeg vil si at jeg opplever at det er gjort ganske mye bra på produsentsiden de siste årene. Vi har fått i mye større grad porsjonspakker, enkle løsninger som gjør det lettere å velge, som vi vet at også er gode salgsdrivere. Og jeg har litt lyst til å snakke litt med deg om altså, forskjellen i de tallene for 5-a-day Europe viser jo at norske forbrukere spiser litt mindre, eller ganske mye mindre frukt og grønt gjennom koronatiden nå. Men så har jeg da, gjennom dette forskningssamarbeidet som jeg og vårt team har med Norgesgruppen, så har vi vært inne og sett at i noen av dagligvarekjedene så er faktisk volum salgstall betydelig økt. Opp mot 7% faktisk hos både Kiwi og Meny, som er svære kjeder. Og jeg må si at jeg driver ikke reklame for noen av dagligvarebutikkene. Dette er bare faktiske tall da, som jeg sitter og sett på. Og jeg synes det er interessant den forskjellen, for jeg tror nettopp det er litt av der løsningene også ligger. Igjen så handler det om at i de dagligvarebutikkene som veldig tungt gjennom mange, mange år har satset på å bli gode på å fronte frukt og grønt, så kan det jo se ut som om de faktisk også klarer å opprettholde et høyt trykk. Mens kanskje er det da sånn at forbrukere som ikke er like bevisst butikken de velger, kanskje handler det om hjemmekontor versus utearbeid under korona. Det er ikke godt å si, men jeg tror nok at noe av det store potensialet
for endring ligger i hvordan vi organiserer og rigger butikken, hvordan ledelse fra topp til bunn i dagligvarekjedene faktisk jobber med frukt og grønt, både innhold, altså produktutvalg, og hvordan, helt ned til hver enkel butikk. For noe av dilemmaet her er jo nettopp det at ingen vil ta store investeringer i produksjon av noe om de ikke vet at de kommer inn til får en markedsadgang og kan møte oss forbrukere. Mm. Sånn at produsenter kan i mange sammenhenger, og så tør de ikke helt, fordi de vet ikke om de får plass i dagligvarebutikkene eller i kantinen eller i bensinstasjonen. Mm. Og butikkene kan jo naturlig nok ikke ta inn ting de ikke vet at vi forbrukere kommer til å etterspørre, så derfor så henger dette litt sammen. Mm. Men nå må vi da bryte dette opp i de tre, og så må vi inn på tiltakene. Vi må se på produsentene, og så må vi se på omsetningsleddet, og så må vi se på myndighetene. Du startet litt med det allerede, Samira, og vi ser jo noe av den veldig positive veksten i England, for eksempel, er jo ferdigkuttet. Mm. On the go, on the move, ready to use, ready to eat, ready to eat. Det vet vi, for forskning er veldig viktig. Er noe annet på produktutvikling, på innovasjon, i prosentledd, som du tenker at det der må vi i hvert fall motivere til? Ja, det er et veldig godt spørsmål, jeg har veldig lyst til å svare på. Vi har ganske mye kunnskap, altså forskning om sentrale virkemidler, og porsjon, altså riktig porsjon, er et ekstremt godt og effektivt virkemiddel som faktisk ser til å kontre pris. Mm. Altså, det har vært et kjempegodt volumsalg, også i Norge og spesielt i Storbritannia, av porsjonspakninger for både frukt og grønnsaker, porsjonspakkede salater som er ferdigvasket, selv om kiloprisen da er veldig høyt. Så optimal porsjonspakke ser ut til å være ekstremt viktig. Og så er det lettvint løsninger som gjør at vi, sånn on the go-mat, der har også Storbritannia vært gode. Der tror jeg nok fortsatt at Norge har et stort potensial. Fortsatt er det, ja, dette har jeg ikke gode tall på, men fortsatt er det ikke veldig lett å finne frukt og grønt i on the go-markedet i Norge. Nei, for jeg har sett på noen sånne tall, Ole, som Samira nå refererer til, og er det da en risiko for at altså, det blir convenient, og det blir delikat, og det blir flott, og det blir litt grann dyrere? Er det da en risiko for at de som i utgangspunktet allerede er ganske flinke forbrukere av frukt og grønt, og som har råd til å betale litt dyrere bearbeidede og foredlede produkter, at vi igjen går glipp av halen her? Det er jo dessverre det vi ofte ser, da. Det gjelder jo både, altså, men også på kommunikasjon, at mye av det vi gjør på å kommunisere, det treffer de som allerede er interessert, og som egentlig allerede har gjort de gode valgene. Men det er klart at å gjøre ting convenient er veldig viktig, her tenker jeg. Fordi at alternativet, som kanskje er mindre eller mindre sunt, er ofte mye mer convenient. Ja. Så hvis man klarer å få frukt rundt like convenient som alternativet, så tror jeg man kommer veldig langt. Så til butikken, Ole, litt til. Nei, jeg bare tenkte en tanke her, og det er morsomt. Jeg synes det vi hørte fra Finland var veldig interessant. Hvor de faktisk ser en økning i frukt rundt nå under denne perioden. Og så tenkte jeg at det kan jo kanskje ha noe med fremmedfrukt å gjøre. At nå er vi jo, altså vi importerer veldig stor andel av vår frukt og grønt til Norge, mens i Finland så produserer de alt selv. Og det er sånn trygt og nært og godt og sånt, ikke sant? De har kontroll på alt. Så den tryggheten at man produserer det selv, og man ikke da henter fra et land kanskje hvor det er mye smitte, kan at det kan ha litt med litt å svare da. Jeg vet ikke, men jeg tenker at jeg synes det de gjør i Finland med å produsere selv er veldig interessant. For vi har jo samme muligheten vi med billig energi og mye vann. Så. Enig. Ja. Så til omsetningsleddet og butikkene blant annet da. Men nå har du sagt litt om hva man allerede har gjort. Hva annet slår deg i butikk? Ja, jeg opplever at det arbeidet som gjøres i butikk fortsatt er ekstremt viktig, og at mye av erfaringene, i hvert fall tallene som jeg har hatt gleden av å kunne verifisere, da, så ser vi veldig entydig at økt tilgjengelighet, bedre plassering av frukt og grønt i butikk, altså bedre produktutvalg i alle butikker, ikke bare i klassiske butikker som før har solgt mye frukt og grønt, og at man er konkurransedyktig på pris, og gode porsjoneringsalternativ. Da ser vi at klassiske områder hvor det er lavere sosioøkonomisk hvor det er lavere utdanningsnivå for eksempel, at da vokser også de kanskje enda mer. Så jeg er ikke i tvil om at blant de viktige
viktigste initiativene vi jobber med de siste årene, nei, de neste årene er akkurat det. Og vi har også sett på det da, bare av ren nysgjerrighet, så, så for eksempel Innlandet, som er blant de områdene i Norge med lavest gjennomsnittlig utdanningsnivå. Hvordan har volumsalgstall vært der da, av frukt og grønt nå under korona? Der ser vi at det har ikke, på samme måte som i andre deler av landet, så har volumsalgstall også der vært økt av frukt og grønt. Så, jeg er veldig, veldig, veldig enig med deg. Jeg tror mye av slaget fremover står i butikk, fordi at det, altså det er en forskjell på frukt og grønt da. Grønt er jo mer planlagt. Grønt hører ofte til måltidsløsning, til middagen. Og grunnen til at vi går så ofte i butikk, vi nordmenn, det er at nå, når klokken er cirka 11, så er det 60% av oss som ikke vet hva vi skal spise til middag. Så selv grønt blir litt mindre planlagt hos oss enn i andre land, men frukt er jo veldig ofte impulsbasert. Så de impulsene du får i butikk, og den kommunikasjonen det er mulig å gi til meg i butikk, vil være veldig, veldig viktig. Ja, og så tror jeg også at i UK og andre deler av Europa så har de tidligere klart å gjøre det klart at det er mulig å spise grønnsaker til andre måltider enn bare middag. Five a Day Europe viste jo veldig godt, synes jeg, at mesteparten av grønnsakene som nordmenn spiser, det spiser vi til middag. Noen spiser også til lunsj. Så jeg tror det er veldig viktig kommunikasjonsarbeid, både fra helsemyndigheter, fagpersoner og bransjen selv, at de hjelper oss litt, kommuniserer at grønnsaker kan vi også spise til alle døgnets tider, som mellommåltid og også on the go. Så det er, hadde jeg vært kjøpmann, hadde jeg tenkt at yay, det er jo kjempepotensialet for å selge mer. Det er noe dilemma i den butikken. For jeg jobbet mye med dette for da, sikkert 15 år siden, når frukt og grønt forsvant fra å være innerst i butikken til å være ytterst. Eller der du kommer til først da. Og det er helt åpenbart et spennende valg var den gangen, fordi at det gir butikken et fresht inntrykk, og du får lyst til å handle, og det lukter godt, og det ser stille ut, og det er en potensielt differensierende faktor for butikken. Noe av dilemmaet, når du drar på en kjempestor kurv, og legger frukt og grønt oppi først, og har vært gjennom hele butikken, så har tomatene, så har du fått krønsjede tomater. Du skulle egentlig ha ferske, det ble krønsja, og du fikk nesten ferdig guacamole i stedet for avokador, fordi oppå frukten så har du store halvliter med vann, og du har mel, og du har poteter, og du har mange, mange tunge ting. Så jeg tenker fortsatt at det er en diskusjon med plassering i butikk, at man også kunne ha noe av snackingen helt mot slutten av butikkehyllen din. Men vi må, butikkplass-turen din, men vi må inn på den siste gruppen, myndighetene. Ole, det er nesten ingen nordmenn som ikke vet om fem om dagen, og vi har brukt masse penger, og fortsatt så er vi ikke der vi skal. Så hva er nå, når vi snakket litt om produsentmuligheter, litt om omsetning og handelsmuligheter, hva sier dere nå da? Hvilke knapper har dere å trykke på nå som ikke er brukt fullt ut foreløpig? Altså, vi er ikke ferdige med å samarbeide, da. Jeg må jo si det. Og nå har vi jo denne internasjonsavtalen vi har, den har jo et femårig perspektiv. Men så ser vi at store endringer, det tar tid, og det vet vi veldig godt. Så nå er det et mål om å videre, altså å forlenge avtalen. Så i folkehelsemeldingen i fjor så varslet jo myndighetene at de ønsker å forlenge avtalen til 2025. Og akkurat nå så skal vi starte forhandlingen, skal første forhandlingsmøte faktisk, om ny avtale på fredag. For hva gjør vi da etter 2021? Så det er jo spennende da, og da er jo spørsmålet, ikke sant, hva skal man gjøre da? Skal man ha, kan man endre på målene for eksempel? Sant? Skal man ha en mer ambisiøs mål, mindre ambisiøs mål? Bør man ha med flere aktører med? Alle spørsmålene skal vi da diskutere hele neste år, så for å se for å bygge en kanskje enda bedre avtale, det må jo være målet. Og så er jo klart andre, så det med samarbeid og frivillighet er jo veldig spennende. Jeg synes at virkelig at vi må berømme matbransjen for at de har gjort veldig mye de siste årene. Det er bra. Vi ser jo blant annet, som dere har nevnt, innretningen i dagligvarebutikken. Det har skjedd veldig mye. Og ser man utviklingen til rundt over lang tid, så har det jo gått veldig riktig vei. Det er bare de siste årene hvor det kommer til å ta et tak. Men vi vet jo også at regjeringen skal lansere en ny NCD-strategi til våren. Og klart at det er altså ikke smittsomme sykdommer, hvordan skal man redusere utviklingen av hjertekar, kreft, diabetes og kols. Og der er jo, det blir veldig spennende å se hvilke tiltak som vi kommer da fra regjeringssiden, og hva man da skal følge opp. Vi håper jo og tror at det kommer noen spennende ting der, så vi kan følge opp videre fra myndighetssiden.
Den kommer da til våren med varslet. Kjempebra, så da er vi ved, oppsummeringen, og da får vi en liten sånn liten slott hver, og du Ole, du har allerede vært, og da det jeg vil ha frem da er den første hendelsen, den første aktiviteten, det første tiltaket vi tre vil se, ønsker å se, om ikke så lang tid, som er den, det som får snøballen til å rulle. Og jeg antar kanskje, Ola, at du har sagt mye spennende allerede om hva som foregår av politiske diskusjoner om dagen, og, men forleng den da i en sånn halvt minuts oppsummering. Det du virkelig går og gleder deg til at skal skje, som du tror kommer til å utgjøre forskjellen her. Ja, det et spørsmål. Jeg tror at hvis vi får til en ordentlig god servering av frukt og grønt i barnehage, SFO, skole, så har vi gjort veldig mye. Så vi drømmer jo om gratis skolefrukt, sånn som vi har hatt før. For vi vet at det treffer alle, og da bygger vi en vane som vi har i hele livet. Så det er min drøm. Herlig, den notert. Samira, hva din drøm der da? Jeg tror jeg bare må følge opp Oles drømme nå, siden han velger seg barn og unge. Jeg så heldig at jeg jobber med et initiativ som heter Sunnere Barn, som er et dugnadsarbeid. Næringspartnere, fagmiljø, frivillige. Der jobber vi med akkurat noe av det som Ole sier. En frukt og grønt hver dag, minst i barnehage og SFO for alle barn, gjør kanskje at vi bygger fremtidens forbruker, som går inn i enhver butikk, enhver kantine, og sier at jeg må ha frukt og grønnsaker, uansett hva jeg skal spise. Så tilgjengelighet er viktig. Det var ikke så lett for meg å toppe de to der, altså, for det er lett å være enig. Min oppsummering av det er litt dette at vi har forbrukere som vil spise mer frukt og grønt. Vi har produsenter som kan både produsere det de lager i dag, og mange andre varianter, sikkert spennende produkter. Og vi har et omsetningsledd som desidert vil. Frukt og grønt er en potensiell produserende faktor for et hotell, for en dagligvarebutikk og for en kantine. Og vi vet at det er ganske lønnsomme kategorier for for eksempel butikkene. Og myndighetene sier også at de vil. Så da skulle det nesten være umulig å bli stående på 3,1. Men jeg gir meg ikke helt på, jeg er enig med barn og unge, og så gir jeg meg ikke helt på at bransjen kommer ikke til å fikse dette helt selv. Jeg tror myndighetene har og må ta et stort ansvar og liker veldig godt denne samhandlingen mellom myndighetene og verdikjeden for øvrig. Og der var tiden ute. Tusen takk, Samira. Tusen takk, Ole. Takk for oss.